Da har jeg gjort klar drona, koblet parkformen. Ikke stor, men sånn liten mikrodrone, DJI Spark. Men jeg tror jeg må finne et annet sted å ta av, for det har vært mye... Det er litt trær over oss. Jeg tror jeg må gå ned på her. Finne et sted. Det tar litt tid å bli vant til å kjøre drona. Det er
sabla moro, da. Hei så lenge.